Nå skal vi på jungletur og sjekke om vi ser noen scorpions og spiders. Har jeg måske bare et sjans? Ja. Hver? Litt mau now. Litt mau now. Yes! Let's see if we can find a fucking cobra. Yes, I want cobra. Yes! Meg og Thomas ut på jungeltur. Aldri sur. Hodelykt. Nå jeg litt påvirket av litt chang. Så mulig at øvane ikke helt med oss. Vi har ikke funnet noe hittet, men det har ikke gått så jævlig langt da. Der en Thomas. Det en Thomas? Det der en Thomas. Ja, det meg. Kjern? Kronetid, nesten det samme som... Malbro. Litt sterkere. Burkord. Hvor er vi her nå? Nå er vi i Buriram. Ja, men hvor er vi her nå? Nå er vi i Thailand. Ja, men sånn, vet du hvor vi er her nå? Ja, nå er vi langt faen ut til en skøp. Jeg tror litt at det er spiders og sånne ting, men det går heller dårlig. Nå har vi nettopp funnet en skorpion, men vi får sånn til å dønn inn i hullet med og i fonten. Skjønne! Hva er det? Det der er det. Se hvor jeg hadde hånda med nå. Faen. With your fears! Look at this! Eat this! No! Nå står jeg midt inne i en helvetes... Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men det er ikke et bra sted å være. Jeg tror vi har brukt en halvtime på å gå 5 meter. Vipping skorpion. Der, ta den. Ta den nå. Nei! Nå er den fukt, Daniel. Åh! Ja, hva for noe? Har du... Vib? Vib? Hva? Ah! Hva i helvete? Æsj! Ah, fy faen! Ullitt, ullitt. Ah! Æsj! Ja, fytt i faen! Fysjøs! Skorpion! Gav fra seg en helvete! Fy faen! Det lukte... Fytt i... Smell like shit. Nei, dere skal ikke ha bort igjennom meg, ass. Hva i helvete? Drar meg nå! Få kjenn! Å, fytt i helvete! Hva faen? Det er sikkert
Kjenner du noe jeg er vondt da? Nei, det er bare lukta. Ferdig nå? Ups! I have something on my feet. Fucking hell. Liten jævel. Det begynte en hanorgan borti ven her. Hva er klokka? Klokka er bare en halv to to. Ja. Og når begynner hanorgan egentlig? Det er jo når sola kommer opp, men det er jo ikke før. Nei, den gjør det. Klokka er fem om morgenen da. Men liksom, det begynte borti der, og så har det spredt seg langt faen i vold. Du hører hana en par kilometer borti. Yes. Hvem tror du får skylda? Han Thomas, vi har altså ut og fikler med naturen. Så nå gale hanene over hele noen rom. Ikke er bra. Vi har fukket opp dyngrunnen til hanene i takten.